Hei, mitt navn er Jølin Køre Nilsen. Jeg arbeider i lærerutdanningen på Universitetet i Stavanger. I denne filmen, som egentlig er litt et resultat av en forelesning der jeg ikke kom helt i mål, så skal jeg se på framvoksen av noen dialekttrekk. Som pensum på lærerutdanningen dette semesteret, i tredje året i lærerutdanningen, på 1-7 og 5-10, så har vi denne boken av Ivar Berg, 'Språket som vart norsk'. Og der snakker han om dialektene, hvordan de vokste frem i mellomnorsk tid. Og han peker på disse endringene. Kvantitetsomleggingen, jamvektsregelen, altså kvantitetsomleggingen førte til jamvektsregelen, vokalreduksjon, apokope, assimilasjon og differensiasjon, segmentasjon, palatalisering og det at språket ble forenklet både morfologisk og syntaktisk. Jeg skal se nærmere på kvantitetsomleggingen, jamvektsregelen, vokalreduksjon, apokope og palatalisering. Og i tillegg skal jeg også se litt på tjukk L. Kvantitetsomleggingen, den handler om at man ikke lenger hadde et så komplisert, kan vi si, kvantitetssystem i stavelsene i norsk. I gammelnorsk tid så kunne man ha kort vokal og kort konsonant, som for eksempel i komma, vera, boli. Og man kunne ha lang vokal og kort konsonant, som for eksempel i såt, ver, bål. Og man kunne ha kort vokal og lang konsonant, som i sorg, boli. Og man kunne ha lang vokal og lang konsonant, som i ort, sort og hår. Og da ser vi f.eks. grunnen til at jeg tok med dette bolig, bål og bolli. Det var for å vise hvordan denne kvantitetsforskjellen kunne faktisk også ha betydning og bidra til at det et ord som for så vidt er nokså likt, hadde forskjellig betydning. Så skjedde det en utvikling der noen av disse, to av disse mulighetene forsvant, og man sto igjen med kvantitetssystemet sånn som vi kjenner det i dag, at vi enten har lang vokal og kort konsonant, som i sot, bol og være, eller vi har kort vokal og lang konsonant, eller som gjerne kommer til uttrykk i skriftbildet med dobbeltkonsonant, som i komme, sorg, bolle og ett. Så vi ser at den lange vokalen og den korte konsonanten er da kodet i vårt skriftbilde som én vokalbokstav og én konsonantbokstav. Det skal jeg komme tilbake til etter hvert. Mens den korte vokalen eller lange konsonanten, som nevnt, blir kodet i skriftbildet som én vokalbokstav og to konsonantbokstaver. Denne kvantitetsomleggingen, den må vi henger da sammen med jamvektsregelen. For ord som tidligere hadde jamvekt, altså, altså med kort rotstaving, altså både en kort vokal og en kort konsonantlyd, vokallyd og konsonantlyd, de er det som vi kaller for jamvektsord. De hadde jamn vekt. Sånn sett så kunne man si at de som hadde lang vokal og lang konsonant også hadde jamvekt. Men siden de hadde lang rotstaving, så blir det likevel regnet med i overvektsordene. Sånn at vi får en utvikling der ord med tidligere jamvekt med kort rotstaving, VK, de kaller vi jamvektsord. De er jamvektsord. Og ord med tidligere overvekt, altså VVK, lang vokal og kort konsonant, eller VKK, altså kort vokal og lang konsonant, de er jo tydelig overvektsord, men også jamvektsordene med lang rotstaving er overvektsord. Og da var det sånn at jamvektsordene, de beholdt A- eller U-ending, eller O-ending, mens overvektsordene, de fikk redusert denne endelsen på, som var A eller O, til E. Og det resulterte i et ganske sånn, litt intrikat, kanskje, system, som vi finner i
i substantiver som har en endelse, og i infinitivene i verbene. Altså det som er å være, å bli, å gå, å hoppe, og så videre. Og da får vi fem forskjellige infinitivsløsninger, kan vi si. Den første er kløyvd infinitiv, som da, der jambektsordene som vi så over, altså de som opprinnelig hadde kort rotstaving og bare en, og en kort også konsonant, de beholder A-en sin, mens de infinitivene som var tidligere overvekstord, de får endelsesvokalen redusert en E. Så er det, får vi en variasjon der, en variant der disse jambektsordene beholder A-en, men de andre mister E-en. Og det kalles for jambekt med apokope, eller det er jo da jambekt med apokope, og kalles også kløyvd infinitiv med apokope. Og når jambekstordene beholder A-en, og de andre overvekstordene får en E, så kaller vi det for kløyvd infinitiv. Så vi har altså kløyvd infinitiv der vi har A og E, og så har vi kløyvd infinitiv med apokope der vi har A og ingenting. Så kan det også skje at alle infinitivene får fjerne endelsen sin. Det kaller vi for apokope. Hvis alle infinitivene slutter på A, så snakker vi om å er svake substantiv. Så snakker vi om A-mål, og hvis alle infinitivene og svake substantiv, som har en endelse altså, slutter på E, så snakker vi om E-mål. Og vi kan se, Ivar Berg kan ha denne tabellen på side 88 i boken sin, der han viser da hvordan utviklingen har vært i endelsesvokalene, infinitivene over streken og svake substantiv under streken. Og hvis vi da trekker ned disse variantene, så ser vi at han snakker da om kløyvd infinitiv, om jambekt med apokope, eller kløyvd infinitiv med apokope, som er da trønsk, og A-mål på Sør-Vestlandet, og E-mål på Nord-Vestlandet. Og hvis vi så ser på hvor disse plasserer seg, så kan vi gå til Sjekkeland. Der er det på Store norske leksikon dette dialektkartet som viser hvor vi finner i Norge disse forskjellige variantene. Jambekt, altså kløyvd infinitiv, kløyvd infinitiv med apokope, og e-infinitiv, og a-infinitiv, eller e-mål og a-mål, og også apokopert infinitiv, altså der alt er apokope. Da. Det var den som ikke sto i tabellen, den som ble stående igjen på forrige foil. Og der er også en oversikt der over disse, over verb som da skal ha A hvis man i nynorsk, fordi at i nynorsk så kan man skrive kløyvd infinitiv, bruke det skriftlig, det kan man ikke lenger i bokmål. Og da er det disse verbene som skal ha A-endelse, de er listet opp her. Listen ser slik ut. Og jeg har ringet inn Sova fordi at den figurerte på Bergsen liste på forrige side, og Vera, fordi at det er ofte det som gjerne brukes som et eksempel når man skal vise jambekt. Så kan man sette opp kaste og Vera. Det er på en måte de liksom klassiske to infinitivene å bruke. Så det var kvantitetsomleggingen som da fører til kløyvd infinitiv med forskjellige, som er et resultat av jambektsregelen, kan man si. Så vil jeg si noen ord om palatalisering, og da er det to typer palatalisering, det er flere typer palatalisering, men de to som vi skal se på, som jeg skal se litt på her, det er en type palatalisering som skjer i fremlyd, og den er foran fremre vokaler, og det er en palatalisering som egentlig skjer i hele det norske språkområdet, som fører til at vi får for eksempel kinn, kyss, kjent, kjøpe og kjære. Og så, men så er det også en annen palatalisering som blir et dialekttrekk, og det er en palatalisering som er når en slags j-lyd legges inn foran n, l, d og t, ved at tungen presses opp mot den harde garen som heter palatum, og dermed navnet på lyden palatalisering.
Det er et dialekttrekk som utbrer seg sånn som dette, da det blå området, eller blågrønne området, er palataliseringsområdet. Men vi kan findele dette palataliseringsområdet litt grann. Og i Kjekkeland 2005, altså dialektboken til Martin Kjekkeland, så har han satt opp en litt mer findeling av palatalisering, hvordan det er forskjell på hvor mye, hvor sterk palataliseringen er. Og da ser vi at det mørke området, mørkeste området her, der er det palatalisering både i trykksterk og i trykklett staving. Og det er Trøndelagsområdet, og det er gjerne det området som man tradisjonelt forbinder med veldig sterk palatalisering. Ja. Så skal jeg si noen ord om tjukk L. Tjukk L, det er en retrofleks lyd med tungeslag, altså en såkalt flapp, der man sier sånn l, l. Og den har, jeg har funnet noen steder sagt at den er, men det er litt sånn usikre kilder, så jeg har satt det i parentes at den utviklet seg i mellomnorsk tid. Den, jeg har ikke funnet den omtalt hos Ivar Berg. Men det som er sikkert er at tjukk L, det har to opphav. Det ene er L, altså i utlyd, som i sol, jul. Og det andre er RD, eller i gammelnorsk RED, som i bol, hal. Jeg har ikke tjukk L i min dialekt, så dette er en litt vanskelig for meg å lage. Men det som er, som Martin Kjekkeland sier i denne boken om dialekter i Norge, så sier han at det er tjukk L har det som vi kaller en avgrenset distribusjon. Det vil si at lyden bare kan forekomme i visse posisjoner, og da bare kort. Så tjukk L står altså ikke i framlyd. Det er en såkalt apikal lyd. Vi har en apikal L, en vanlig L. Og den er heller ikke der lyden er lang. Sånn som stall og fell, altså når det er kort konsonant. Så vi ser at disse eksemplene, når det er L-en i utlyd, så ser vi at det er en lang vokal foran sol, jul. Men her også er det sånn at noen områder, altså grensene for tjukk L, det er nokså sammenfallende, enten vi har tjukk L i L-utlyd eller i RD-utlyd. Men de kjerneområdet på en måte for tjukk L er at der er begge variantene. Men så er utkantområdene, sånn som vi ser på kartet her, så ser vi at det mørke feltet her er både norrøn L og norrøn R-ed blir til tjukk L. Det er de mørke fargene på kartet. Skal vi se om jeg kan tegne inn her med gult. Så ser vi at dette området her, og så har vi jo selvfølgelig det lille området her oppe i Bardu, med utflyttere fra sørpå. Mens norrøn L av tjukk L, men skal vi se, jeg kan sette grønt på den. Mens denne her, norrøn L, gir tjukk L, men norrøn R gir vanlig R, det er mer ut dette området og dette området. Så vi ser at det er et tettere område, eller at det mørke området er på en måte mer sånn kjerneområde for tjukk L. Og der har man da begge disse opphavene. Så skal jeg si noen ord om kjedeforskyvningen, altså noe som skjedde med vokalene, vokalsystemet i mellomnorsk tid. Og vi har jo hatt en forelesning om språkhistorie, og da så vi på omlydene, spesielt i-omlyden, hvordan den førte til nye vokaler. Men kjedeforskyvningen, den gjorde også det.
Og den gjaldt de lange bakre vokalene. Og da førte det for eksempel til at O ble trukket fremover, skjøvet fremover, sånn at den ble til U, altså det som er vår bokstav U. Og dere ser at på denne vokalfirkanten inni munnen her, så er det to U-er, og den ene U-en har en strek gjennom seg. Og det er lydtegnet for U-lyden, mens den U-bokstaven som ikke har en strek gjennom seg, det er et lydtegn for O. Og O-bokstaven i lydtegnet for Å. Sånn at jeg har ikke suttet inn skråstreker og klammer rundt lydtegnet inne i munnhulen, for det tenkte jeg var noe litt overflødig. Vi ser jo at de er inne i munnen, og ergo så er de lyder. Men der skjer altså en forskyvning fremover i munnen. Så på samme tid så skyves også ord som har O, eller nei, unnskyld, Å i seg, de skyves oppover sånn at de får O. Og dermed så skjer det en forflytning av uttale, rett og slett, i en del ord. Og det forklarer hvorfor vi for eksempel skriver sove, men sier sove. Og så skjer det noe med de korte fremre vokalene, at de beveger seg nedover litt på denne måten, sånn at I kunne bli E eller Æ, og Y kunne bli Ø, og E kunne bli Æ. Men når de var korte. Så det var en sånn kjedeforskyvning, og det viktigste som på en måte kom ut av denne kjedeforskyvningen, det var at vi fikk en ny vokal. Og da ser vi at i mange det er gjerne sånn innenfor språktypologien at man kan se hva slags hierarki på en måte lyder eller trekk i språk finnes i, da. Og da sier man at noen lyder eller noen trekk er mindre. Hvis de er veldig vanlige, så sier vi at de er mindre merket. De er umerket, de er veldig vanlige, veldig utbredte. Og av vokallyder så regner man med at alle språk har en A-lyd. Men så kan man ha tre vokallyder, og da er det gjerne A, I og O-lydene. Og så videre kan man ha flere lyder, så er det A, I, O, E og Å. Og det er jo tilfelle for mange språk nedover på kontinentet, og det var også tilfelle i gammelnorsk. Og så førte jo I-omlyden til at norsk fikk enda flere lyder, æ-lyd, ø-lyd og y-lyd. Og så førte altså kjedeforskyvningen til at vi også fikk u-lyden. Og u-lyden er språktypologisk sett svært merke. Den er veldig lite utbredt, så jeg som egentlig har bakgrunn som, i norsk som andrespråk, vil si at det er en lyd som er utfordrende for mange som skal lære norsk. Rett og slett fordi den er spesiell på verdensbasis. Så da har vi denne dialektinndelingen i Norge. Denne har jeg funnet på NDLA. Men jeg synes den var veldig grei. Viser greit inndelingen i nordnorske dialekter, trønderske dialekter, østnorsk og vestnorsk. Og det er mye mer som kunne vært sagt om hva det er som skiller disse store dialektområdene fra hverandre. Men i denne gjennomgangen så har jeg i hvert fall pekt på noen trekk. For eksempel jamvekt og kløyvd infinitiv, apokope, utbredelsen av den. Vi har sett på tjukk L og på palatalisering, som er noen sånne viktige dialekttrekk i Norge.
Så hvis vi skal trekke dette litt inn i klasserommet, så handler dette om arbeid med språklig identitet. Det er en del av det. Arbeidet med dialekter kan være en del av arbeidet med språklig identitet. For det første så kan vi spørre, hva betyr dialekter for oss? Og hvorfor er det sånn at vi nesten alltid spør i Norge hvor folk kommer fra? Og så snakker vi, ja, men han snakket den dialekten og sånn. Og da kan vi komme litt inn på, er det noen dialekter som på en måte er mer høy status enn andre? Er det noen som har, går det an å si at en dialekt er finere enn en annen? Eller er det litt, på en måte litt feil? Er det stereotypier knyttet til dialekter og så videre? Så det er mange interessante ting og språkbevissthetsgjørende ting man kan snakke om i forbindelse med dialekter. Så når man skal snakke og vise hva det er som gjør at vi kjenner igjen dialekter, så kan man snakke om det som vi kan kalle for dialektmarkører. Og det er ord som er veldig frekvente, og som ofte har en veldig prominent plass i språket vårt, og som samtidig er veldig forskjellig. For eksempel personlig pronomen «jeg». Der er det jo veldig tydelig at på gjerne Vestlandet sier man «jeg», fordi man ikke har hatt brytning, men på Østlandet sier man «jeg», og man kan også si «e», og man kan si «æ». Og så er det spørreordene er også en sånn dialektmarkør. Hva sier man? Bruker man «v» eller bruker man «k»? Og også nektingsadverbet «ikke» er også en sånn dialektmarkør som man kan snakke om. Så kan vi snakke om dialekttrekk, altså det som jeg har snakket om i denne filmen, samt selvfølgelig også kunne man trekke frem andre ting. Men her tenker jeg at man må nesten sette seg litt inn i det som er dialekttrekk der som man arbeider, eller der som i forbindelse med det området man er i når man skal arbeide med dialekter. Og da kan det være like hensiktsmessig at man går inn og ser på hva det er som er typisk med de dialektene, eller den dialekten som er på det området. Det er ikke sikkert, for eksempel hvis man arbeider på Sør-Vestlandet, at man skal bruke veldig mye tid med elevene på å kjenne igjen, eller lage, eller finne palatalisering. For det er ikke et dialekttrekk i det området. Det kommer litt an på hvilke klassetrinn man er på, naturligvis. Men så er det kanskje et andre trekk som man kan se litt på da. For eksempel hvis man er på Sørlandet, så kunne det være interessant å se på det dialekttrekket som heter lenisering. Altså det med, at det, med bløte konsonanter, som det også heter. Og på Sør-Vestlandet her i Stavanger-traktene, så er jo svarvaktivokalen som kommer inn med en fine dag. Jeg kan ikke stavangersk. Den er jo også litt artig å se på. Eller spesielle konstruksjoner og setninger, sånn som jeg husker jeg la merke til når jeg flyttet til Stavanger, at man har en spesiell måte å lage spørresetninger på. Man lager med nærmest med indirekte tale. Om jeg kan, sier de. Om du kan hjelpe meg, om jeg kan gå ut, om jeg, ja. Og så er det da en spørresetning. Så, sånne dialekttrekk, både når det gjelder lyder, men også når det gjelder bøyningssystem og setningskonstruksjoner, kan man se på litt spesifikt der på det området som man faktisk arbeider på, eller i, og med de elevene som man har. Og så er det også noe som man kan kalle for dialektord. Der har jeg satt inn en lenke til NRK, som hadde NRK Rogaland hadde en sånn jakten på dialektordet, og kåringen av dialektordet i 2020 hadde det, og kåringen av dialektordet her i Rogaland, det ble altså vanneri, som betyr noe sånt som gi blaffen i det, eller det betyr så lite, eller det er ikke så viktig. Og det har ikke vi i bergensk. Men så har vi til gjengjeld mange andre dialektord i bergensk som jeg tenker at man ikke har andre steder, som for eksempel løvang, eller tjuagutt, eller bekkalokk. Jeg vet ikke, det finnes kanskje andre dialekter, men sånne type ord som er veldig sånn spesielle for den dialekten jeg snakker om, det er dialektord. Og det å gå på jakt etter dialektord, og så finne ut om det faktisk er et dialektord,
eller om det også finnes i så mange andre dialekter i Norge at det blir litt meningsløst å kalle det for dialekt, og det kan være spennende. Og så er det jo dette som jeg var litt inne på i begynnelsen. Finnes det et slags riktig norsk? Altså det med hele konseptet rundt dialekter. Er det sånn at man må, hvis du ikke snakker dialekten, hvis du ikke snakker en skikkelig rendyrket dialekt, hvordan er det hvis du prøver å veksle mellom dialekter? Jeg får for eksempel av og til høre at jeg ikke snakker ordentlig bergensk lenger. Og hva vil det si å snakke ordentlig bergensk? Så det med liksom hvordan språk, hvilken betydning det har for vår identitet, og hvordan vi oppfatter oss selv, og hvordan vi oppfatter andre, det er veldig viktig, tenker jeg. Og da er jo egentlig dette et litt sånn retorisk spørsmål. Og svaret er nei, det finnes ikke noe riktig norsk. Det er etter mitt skjønn. Men det er et interessant spørsmål, og kanskje kan få opp liksom språklig bevissthet hos elevene hvis man diskuterer sånne ting. Og så kan man jo lage dialektkart, for det er jo en kjensgjerning at folk flytter på seg. Og selv om unger ganske fort plukker opp en ny dialekt, så vil det jo kanskje likevel være sånn at det er forskjellige dialekter i klassen. Og man kan jo også eventuelt dra inn foreldrene sin dialekt og spørre hva slags dialekt snakker foreldre. Og siden igjen jeg har bakgrunn fra norsk som andrespråk, så er det jo også interessant å spørre er det flere språk i klassen, og for oss å løfte frem det som en ressurs. Da. En annen måte som også henger sammen med dette med for så vidt dialekter, er jo dette å kunne arbeide med språklig identitet, er normering. Og der er det jo hvordan vi gjør tale, altså dialekten vår, om til skrift. Hvordan koder vi den? Hva slags kodinger må vi bli enige om? Og da handler det både om hvordan vi skal kode forskjellige lyder som vi lager når vi snakker, men som vi kanskje som vi på en måte har blitt enige om å skrive på en bestemt måte. Det er jo ikke alle lyder vi lager som vi har en bokstav for. Det er ikke et en-til-en forhold mellom bokstav og lyd til enhver tid. Og også det med når vi trekker sammen ordgrenser og setningsgrenser, når vi trekker sammen ord, når vi ikke alltid er helt tydelige på hvor en setning slutter og hvor den neste begynner, hvordan skal vi merke av det i skrift? Og er det egentlig nødvendig? Og da kan det faktisk være interessant å ta en titt ut i verden og se på hvordan dette er gjort i andre skriftsystem. Spesielt interessant hvis man har elever med andre alfabeter i klassen, for det er slett ikke alle skriftsystemer som bruker sånne tegn som vi gjør når vi som bruker det latinske alfabetet, som punktum, komma, stor bokstav, liten bokstav osv. Og det er jo heller ikke alle språk som bruker det latinske alfabetet som skriftsystem som gjør dette på samme måte. Og hvordan skal vi gjøre det med ordene sine endelser hvis de for eksempel forsvinner? Sånn som hvis man har en dialekt som har apokope, hvordan skal man gjøre det? Så altså, der er forskjellige typer problemstillinger som kan være en måte å arbeide med dialekt på, en måte å arbeide med språklig bevissthet i forholdet mellom tale til skrift. Og dette kan også være en inngang i forhold til å arbeide med bokmål og forskjell mellom bokmål og nynorsk og sammenligne, noe som Kunnskapsløftet legger opp til, der målet i Kunnskapsløftet som legger opp til dette. Så altså når fonem ikke samsvarer med grafem, når lyder, eller det ikke finnes et grafem for fonemet, når lyder virker på hverandre slik at de blir borte eller endrer seg, når ordgrenser forsvinner, bøyningsendelser som ikke blir uttalt, og også dette med homofoner og homografer, altså når ord ikke betyr det samme, men blir uttalt eller skrevet likt. Så her er det også en mulighet for å gå inn og arbeide med språklig identitet gjennom dialekter ved hjelp av normeringsprinsipper, egentlig er dette. Så til slutt kildene mine. Det var det.